Vinje vokste opp i en fjellbygd, og som godt voksen søkte han tilbake til fjellet. Der endret han karakter, forteller vennene. Den bryske og kranglevorne karen ble mjuk som myrull. Han roet seg ned, tårene var aldri langt unna, når han så mektige fjell som Falketind og Uranostind. Før Vinje hette området Jotunfjella, men han bruker navnet Jotunheimen. Heim til jotnene, som var navnet på kjemper i norrøn mytologi. Dette her er jo litt av et syn. Og det går an å si at vi aldri hadde sett dette synet hvis det ikke hadde vært for Åsmund Olavs og Vidje. Men hva han selv ville sagt til det synet, det lurer jeg litt på. Kan du nevne noen dikt han har skrevet? Nei. Nei. Men det er ærlig svar jeg får. Ja. Ja. De ler det. Kan de noen dikt da? Nå ser jeg at det slekker fjell og fjordar, som jeg i min barndom så. Fjell og fjordar? Nei, fjell og... Nå ser jeg at det slekker fjell og fjordar. Hæ? Nå ser jeg at det slekker fjell og dalar, som jeg i min første ungdom så. Det er så godt, sa du. Ja, perfekt. Ja.